tilbake på sin rettmessige plass. M5-en fikset. Nei. Da vet du at dette blir ikke billig for deg. Har du fått båt nå, eller? Fatt endelig ut hva koppholdere i E90-serien gode for. Ta meg beste kameraholderen jeg var borte i, ass. Woo! Heftig! Nå skal jeg bare få på noe opplegg oppi håret her, og så ser vi episoden. Det er meg som alle ser rosa-bloggerne uten sminken. Jeg har ikke noe å bare passe opp i opplegget. Velkommen tilbake til kanalen, folkens! Her skal dere høre meg skrike like mye som den S65-en her skal i alle tunneller og underganger og alt som er. Vent da! Jævlen har faen meg et taklykke. M5-en friskmeldt. Venter på at den skal få en ny rute. Derfor har jeg bilen til Haris, a.k.a. M3 Oslo. Takk for at du ordner meg en ny frontrute. Setter jeg veldig stor pris på. Og takk for at jeg får låne bilen din. Lyden i S65. Det er helt rått. Men etter å ha kjørt Jonathan sin, så er liksom, det er ingen E90-tor M3 som kommer til å kunne klare å måle seg med nivået på den bilen. Men uansett, feit bil, det er det. Og vi har takløkke. Slow-mo av den bilen her, for den faen meg pen, nesten ringte og bare, hei, kan ikke du dra og hente noen deler for meg? Og GS, bror, jeg har deg ikke tenkt. Det er sånn livet å fly rundt her, ikke? En pipe. 21 mm pipe. Hvorfor har du det i bilen din? Faris, why? Hvorfor? Skiftet seg på E92 eller E90. God damn! Det er noe eget. Hallo! Hallo! Hei! Du vet at dette blir ikke billig for deg. Har du fått båt nå, eller? Neida. Det er jo masse klips og støvdempelager og alt mulig sånt som du trenger. Og du vet hva jeg trenger i retur? Sikkert noe til å fikse bilen din. Nei, faktisk ikke. Jeg trenger bare å vise en av bilene dine på YouTube. Ja, ja, ja. Men nå, jeg driver og lager en ny video nå, så nå må du stille opp igjen. Hva røykte du på i går? HV V3 til går i campen. Nei! Jo. Å, fy faen. Jeg skal benke på torsdag. Ja. Så kan du være med. Mye som skjer på torsdag. Men det går bra. Ja. Mye som skjer og greier også. Ja, ja, ja. På torsdag er henting av superbiler og dritt. Ja, ja, ja. Det er noen folk som har virkelig slått seg og tatt det til et neste nivå. Vær så god. Hva skjer da? E92, E90, E92, E90. Hva er best? Hva er best? E92. Det er video. Vi bevde faktisk danske julenissen sin slede. Vi må opp til Petter og levere deler. Nå? Ja, altså når du har spist da. Kjør byen, det er kulest. Kjør du først da. Greit.
Fy skamme seg. Gutter. Babu, babu. Jeg for treg. Han lagde delene selv i stedet. Han lagde de selv, da. Ja, du mener jeg, da. Hei, Petter. Hei. Hei, hei Petter. Hyggelig å se deg. Jo, vi må det. Vær så god. Hva du driver med? Jeg skal montere KV3. Du har allerede fått det. Ja. Så hadde ikke du rygg på spill i går? Jo. Så har du fått det i dag? Så har du fått det. Under 24 timer kom posten fra Ålesund hit til Ålesund. Å, fy faen. Ja, du er helt nye. Gått 45 mil. Ja. Vakkert, er det? Ja, ganske fint. Ja. Turbo! Hvordan lyd lager den? Jeg har ikke vett. Fototo. Tototo. Ellers skal jeg stemme swashy gutt. Ha det vloggen! Kjør slow-mo! Tilbake på sin rettsmessige plass. Hør da! Hvor er sugekoppen min? Den borte. Den sikkert lagt et eller annet sted inn i her. M5-en fikset. Takket være Martin. Det var de oljerøra mellom girkasse og oljekjører som var sprekk i. Og det manglet 4 liter olje på kassa, så jeg var sikker, at det var noe... Det er ikke noe mer. Det er ikke noe å redde. Så jeg var jo forberedt på det verste. Og så ble det egentlig det beste utfallet som kunne vært. Vi skiftet røra, vi fylte på olje, vi grunnstilte kassa og alt sammen. Det funker. Som faen. Helt nydelig. Og så har jeg fått med en ny frontrute. Og det er... Vakkert, faktisk. Nei, LS har jo da en E30 med en 50 og turbo og masse greier. Det er jo kult, det skal vi få lov til å filme en annen dag når den er stålklar på Kolder E3 og vakker måten på. Takk til Harris for lånet M3, mens han ordnet meg en ny frontrute. Veldig kort vlogg i dag. Det er fordi det har vært litt mye kaos og stress. Jeg har ikke hatt inn til å filme og alle de greiene der, så jeg har gjort det så godt jeg kan å bare få filmet ting i dag. Når dere har en faste torsdagsepisoden. Men når dere ser det her, så har gutta fra Molde kommet på besøk. Og både Ørjan og Oddjo har handlet ny bil. Og det får dere se i neste episode. Og hvis dere vil se det litt før, så følger dere meg på Insta, for der kommer det behind the scenes, ikke sant? Der på Insta så ser dere all godis før dere kommer her på kanalen. Folkens, uten å drede noe lenger, tusen hjertelig takk for at dere så på. Husk å trykke like, abonner, og vi ses i neste vlog. Annie.